passkontoret, trykk 1. For førerkortkontoret, trykk 2. For våpenkontoret, trykk 3. For utlendingskontoret, trykk 4. For sentralbord, trykk 0 eller vent på svar. Og prøv å ringe Pinken, hva de hører, hør hva de sier. Hvordan? Ja, hei du, mitt navn er Karsten Midtbø. Hei da. Jeg vet ikke om du vet hvem jeg er, men... Jo, vi snakket tidligere i dag, vi. Var det deg jeg snakket med da? Det stemmer. Ok. Nei, du skjønner det at... Jeg prøver jo å få til å redde denne planeten da. Mm. Men så viser det seg at det er en del folk som prøver å ta livet med da. Og de har holdt på lenge. De har holdt på i flere år. Og jeg har prøvd å varsle dere om det da. Hvem disse personene er, og hvorfor de prøver å drepe meg. Og jeg vet ikke om jeg tør å anmelde dem, fordi at mange av dem jobber jo innad i politiet også, sant? Så jeg vet jo ikke hvem vi kan stole på heller, sant? Jeg tør ikke melde det til politiet, for noen av disse folkene som er involvert, de jobber i politiet. Det har vært trakassering, det har vært vold. Altså, unødvendig vold ved arrestasjoner her på huset, sant? Min mor har fått juling på 80 år, sant? Jeg har det på video og alt. Og tenk til når hele verden får vite hva det er som har skjedd. Og så har jeg en fastlege som nekter å ha noe med meg å gjøre. At jeg kunne trengt noe beroligende av og til fordi at jeg har en mor på 80 som er i panikk, og jeg kunne tenkt å ha noe å putte i trynet på henne av og til. Men jeg får ikke kontakt med han fastlegen fordi at han skyr meg seg pesten. Han er jo frimurer, sant? Han er jo uttatt av å drepe de norske folk. Altså det er en agenda som handler om å utslette de norske folk. Jeg har prøvd å få kontakt med fastlegen med deg, sant? Men det er bare det at han ikke er interessert i å høre. Og det jeg gjør da, det er bare, altså hvis ikke han svarer, så blir det riksrett, og så blir han verdens mest kjente lege da, som har aktivt vært med å prøve å drepe meg. Jeg har jo lyst til å få sånne folk arrestert, men altså, jeg tør jo ikke å anmelde dem, for jeg risikerer å få tvangsinnleggelse på meg selv i stedet for. Og sånn har det vært nå i et par år. Når jeg prøver å anmelde en eller annen kjelting, så er det meg som får det. Det er meg som må i fengsel, eller jeg blir truet til å holde kjeft i, og sånn. Ja, nei, det høres ikke bra ut, det. Nei, og vet du hva som høres helt jævlig ut? Det er at 2. verdenskrig har aldri vært over, altså den pågår for full fart akkurat nå. Den 3. verdenskrig handler om krigen om hvordan du tenker. Sånn. Og så prøver disse rikingene, de prøver å ta fra oss alt, absolutt alt vi eier. Og så skal de redusere befolkningen i verden med 90%. Og det skal de gjøre innen 2030, i det som heter FNs Agenda 2030. For bærekraftig utvikling, vi kaller det. Sånn. Og det er klimagreiene. At nå får de folk til å betale for sin egen undergang ved å rett og slett bare tro på alt TV sier. Altså. Men det er jo derfor sånne som meg har kommet til planeten for å frelse. Da, fordi alt som er ute i samfunnet er bare kriminalitet. Til og med paven er jo Satans disippel på jord. Han har ingenting med Gud å gjøre. At dette her er fallende engler som tok makten for tusenvis av år siden, sant? Altså det vil si, det er satanister da. Det er ikke Gud. Det er mørkets disipler da. Og de prøver å drepe alt. Og jobber med ny og så fjerner alle ondskap på jord da. Siden jeg er den eneste som har den kraften som kan gjøre det. Nei, det er bare Messias som har den kraften da.
Og jeg er inkarnasjon av Jesus Kristus. Men jeg innser jo det at politiet har jo en interesse av å holde meg på rømmen og true meg og få min mor til å bli helt tusset og sånn. Fordi at det krasjer livet mitt, sånn. Fordi at veldig mange politifolk, de er frimurer og sånn. De vet mye om hvordan livet virker, sånn. Så det er ikke alle som er frimurer, og de er snille, men så er det de som plutselig er frimurer, og de kjemper for en felles sak, da. Men han har ikke noe med politisaken å gjøre. Men ok, jeg skulle bare nevne det, sånn at for jeg er sånn at jeg kan ikke lenger gå ut døren min, fordi at jeg risikerer å bli truet rett bort i gata. Ja, så jeg er ikke den som gidder å ha befatning med noen våpen eller noe som helst, fordi at jeg kan ikke gjøre sånt av hensyn til energier og sånt, fordi at hvis jeg begynner å bevepne meg, så kan jeg rett og slett risikere å komme i befatning med andre folk som har sånt, sant? Og da er det ikke bra, sant? Så jeg foretrekker å heller være helt uten noen ting, og hvis folk har lyst til å drepe meg, vel, da får de heller bare prøve. Ikke så mye jeg kan gjøre hvis de absolutt vil, da, fordi jeg er den eneste personen som kan redde denne planeten. Og jeg burde jo hatt politieskorte, jeg burde jo hatt en plass der jeg var safe, så ingen kan ta meg på, sant? Fordi at sånne mennesker som meg har vært normalt drept og korsfestet og ja, fordi at der en denne butikken som har med kreft og sykdommer og sånt, det er en veldig stor butikk der folk tjener veldig mye penger. Og jeg kan si som så at hvis jeg helbreder et menneske, så har plutselig ikke staten noe mer å tjene på dem. Og derfor så prøver de å true meg til å la være å drive med det som jeg gjør. Så. Det ene vi ser var det, hvis du prøver å ringe etter nytt, så kan du få litt mer hjelp, da. Ja, men ok. Hva med navnet ditt igjen? De opplyser det særlig. Ok, nå har jeg bare tenkt i tilfellet, hvis du kan gjøre en god jobb, sånn, så vil jo du bli nevnt som en helt innenfor politiet. Men altså, det gjenstår jo å se, da, for jeg er på jakt etter noen som stikker seg ut der politiet, som tør å være med og redde dette landet, da. Nei, jeg har dessverre lov akkurat noe, da kanskje resten i gang. Ja, men snakk med de folka du jobber med, sant? Det skal jeg gjøre. Ja, og så forklarer de det at giften, den ligger i maten til folk. Og når folk spiser gift, så blir de helt tussete. Sant? Og det er derfor, og det er derfor jeg driver med sånne der, altså hadde jeg kommet innom en dag, så kunne jeg ha lært dere noen teknikker. Det tar 5 minutter. Så kunne jeg lært deg noen teknikker som gjør at dere får de dobbelt så sterkt bare på 5 minutter. Altså, det er sånne triks som du ikke engang kan ane, for du føler bare at du føler det 10 minutter etterpå, så føler du så sterk at du får lyst til å bare slå hånden tvers gjennom hele veggen, skjønner du? Ja, jeg skjønner. Det er litt sånn styrke, det er sånn Bruce Lee triks, som han kunne, vet du. Så jeg har så mye gøy å lære dere, vet du. Og vet du hva? Nytt, ja, men hør, vet du hva da? Vet du hva? Den oljen som jeg har funnet opp, sant? Den har jeg funnet på at hvis du smører olje på pikken, sant? Og så trykker du skrubbhanske, sant? Så kan du plutselig få en, både 1 og 2 centimeter ekstra. Bare med å få økt blodgjennomstrømming i pikken, sant? Og før du vet ordet ditt, så har du en sånn der pulsmåler som du kan bare se på. Så stedet du bare går og teller når han dunker. Kom og teller pulsen din. Og du må kjempe for å få den ned. Ver enn vi også går alt. Men ok. Hyggelig å prate med deg da. Det går jeg. Vi snakkes vi. Hei da. Ha det bra.